Bryt faste mønstre. 10 råd til innvandrerforeldre. Slik integrerer du barna dine. Nei, vet du hva, Elin? Har du sett dette? Hvorfor er det integreringsord da? Jeg tror Tybring-Edde var med sånn her rett ute med dette her tidligere, om ikke etter feil. Men kan ikke være mange som tar dette her seriøst, tror du? Vi kan jo ta det seriøst vi, og så kan vi høre med andre folk og se hva de synes.